Du var jo veldig pen. Du var veldig pen. Hallo, vennene. Dette var snodig, sier. Det er jo samme. Ja, ikke veldig leken. Ikke veldig. Nå brenner seg. Det er veldig mange mennesker. Du får den tyskaten helt opp her. Åh, strekker meg. Som Sara, ja. Nå var litt annet enn søgnet. Og så den ene. Ja, og finne en bedre stilling. Ja. Vet dere sagt hun gjort? Hun kom til veien. Kanskje Henrik hadde finne katten sin, den som han har. Så. Ja. Hva var det? Ja, nei. Nei. Ikke farlig det, altså. Nå får hodet fitt på. Ja. Nå har det ordnet seg, faen. Ja. Hører den slikker deg, bare rasper deg. Åh, du har fått en venn. Ja. Oi, ble med hjem, ja. Gud, det var så mye rart jeg hadde på veska. Se her, da. Yes. En t-skjort, en katt og postkort. Og... Yes. Det var en fin postkort. Kjempefin også, se på dette. Men jeg tror mange av disse er reserverte. Ja. Altså den der, at ikke han skal få den ut igjen, eller hun, det er jo lettelig. Den er jo helt... Skikkelig sosial. Ja. Jo, jeg skal vel gå dit jeg selv vil. Ja. Så fint da, ja. Så fint. Ja, så fin en pus. Så fint. Ja, hej. Så fint. Mm. Så pen. Ja, så pen og fin. Det var en meget langsom liten fyr. Mm. Har du en gammel? Det er det han heter? Det er voksen, ja. Han er vel en 13-14 år. Ja, han virker litt mer sånn rolig. Veldig rolig. Mm. Ja, han har blitt så godt humør, han etter at han kom hit. Han ble fanget hjemme hos meg faktisk, og da var det ikke helt sånn tydelig om å gjøre, men så ble han kastrert, og så ble han lukket en tann eller to. Overens med katter. Nei. Han er mer hundemenneske da. Men, ja, akkurat. Ja. Hadde jeg hatt katt fra før når jeg møtte han, så hadde det ikke vært greit. Men... Ja. Bare kommer en katt i huset, så kommer han til å bli helt frelst. Det er aldri for sent å lære. Nei, nei. Faren min var redd for katter inntil han ble 70 år. Så... Mm. Så kom det en katt i huset likevel, så har han lært av seg å sitte. I have a talent. Skills, I have them. Adio. Ha det da. Ha det. Du som var så pen. Ja, så pen. Kos deg. Ja. Åh. Så pen. Ja, så pen du var. Du er pen og fin. Så pen. Å, du da, så fin. Det er noe litt jentepust, det. Ja.
var ikke så stor. Kanskje ikke helt voksen. Nei, kanskje du ikke helt voksen. Men noen av dem jo bare små. Mm. Snuse. Du må liste deg så stilte du nå. Dobbel leke. Du kan bruke den og gjøre med den. Nei, han vil ha begge. Jeg tror hun bytte katt. Nei, han ene der vil ha begge to. Jeg tror hun vil leke med begge. Hei, du. Hei. Å, men for en søt liten fyr. Ja, for en søt liten fyr. Hei. Hei. Kan du bære den opp? Kose deg. Det det vi skal drive med. Bare vi ikke så lekelyst. Bare ikke så lekelyst. Nei, nå har jeg lekt fra meg for litt sikt. Ta vekk til TV. Ja, så søt du var. Får et lite fjes. Hæ? Dere er jo bare alt for søte. Se på. Ja, se på. Se på. Klappe to på en gang. Ja. Kan klare det. Det er så liten, så. Nei, jeg skal vaske meg igjen. Det vet jeg slett ikke. Oh,
Ja.